Hei, dette Jannicke Øynes fra Wisdom from North. Nå jeg på Body Mind Spirit Festival på Lillestrøm, og jeg sitter her med Grete Holtan, som driver Intuisjonsskolen og har skrevet boken Intuisjon, Teft Timing og Tilstedeværelse. Men i dag så skal vi snakke om drømmetydning. Hei, Grete. Hei, hei. Hyggelig å komme hit. Du har akkurat holdt et foredrag om drømmetydning, og du driver jo med så mye. Du har jo akkurat også skrevet en artikkel for Wisdom from North Magazine, hvor du skrev om emosjonell intelligens, så du spiller på mange strenger. Men drømmetydning, fortell oss litt hva du snakket om i foredraget i dag. Jeg snakket litt om hva man kan bruke drømmene til. Til å bli bevisst på det ubevisste i forhold til blokkeringer, frykt og kunnskap. Som du kanskje ikke er helt bevisst på, som ligger i deg. Så det er det vi snakket om i dag, og så har vi snakket om hvordan man kan tolke drømmene sine, hvordan skal man få kunnskapen ut av en drøm. For det er litt vanskelig, det er så mye som skjer på en gang, og det er vanskelig, og i alle dager, hva er det her for noe? At man da kan legge merke til hva slags følelse var det du husket best? Hva la du mest merke til? Hva slags senere situasjon var det du på en måte ikke lett glemmer da, som du ble i stuss på, eller jøss, hva var det for noe, eller overrasket over, det kan ofte si deg noe om deg selv. Trenger vi å trene oss opp først og fremst til å huske drømmene? Ja, veldig ofte. Og så er det det med drømmemønster, at når du har motgang i livet for eksempel, så ser vi ofte at du drømmer mye av det samme. Og at drømmene gjentar seg, at du har samme scene eller film da, kan du si, som gjenspeiler seg når du har utfordring. Og da er det spennende. For eksempel meg da, som hvis jeg i perioder så drømmer jeg veldig ofte at jeg synker ned i snø, det er kaldt, det er motstand, jeg kommer ikke opp, jeg kommer ikke fremover. Og da kan man si for eksempel at det har noe med frosne følelser å gjøre. Frosne følelser? Ja, at det er det jeg trenger å jobbe med da, i visse perioder. Men er det sånn at det er generelle symboler, eller er det symbol for deg? Altså at is og snø kan være noe for deg, og så kan det være noe annet for meg? Ja, veldig bra. Det er jo ikke noe fasitsvar på dette her, og det er ikke noe sånn at det betyr det nødvendigvis. Så det vil heller si at vi må se på flere tolkninger, flere bilder, til det treffer deg. For det er du som vet. Og Carl Gustav Jung, han sier at hvis du bærer lenge nok på en drøm, så vil det gi deg noe. Så du må på en måte bære på den over tid. Du kan føle hva er det den her skal fortelle meg. Hva handler det om? For ofte kommer det jo masse kompliserte bilder, og du er på fem steder på en gang, og så hopper du dit og hit. Og det er jo det at når du drømmer, så har du ingen filter. Alt kan spille seg ut. Slik at det er også mye bearbeidelse av ting som bare kommer ut. Og det å finne ut, er det noe, et bilde, en sammenheng, et mønster for meg her som er viktig? Du kan si litt om meg selv for å komme videre i våkentilstand. Føler du at du har hatt noen gjennombrudd når det gjelder drømmer? For eksempel at du har jobbet med noe og hatt de samme drømmene, og så har det forløst seg, så du har ikke fått de drømmene tilbake? Eller? Ja, for eksempel som jeg sa i stad, dette her med meg da, og snø og kulde og is og alt dette her, mine frosne følelser, at jeg har da, det er lenge siden jeg drømte nå, at jeg har jobbet veldig mye på mange plan med det egentlig, og at jeg nå ser at de drømmene er ikke så mye, det kommer ikke så mye mer. Og da tenker jeg det er bra. Når vi drømmer om døden, kan det ha et generelt symbol? Det er jo noen bøker som skriver det. Ja, det er veldig mange bøker og litteratur om dette her, og det er forskjellig hva som står her og der. Og igjen, det kan ha mange betydninger. Er det fysisk død? Er det noe du tar som tar slutt? Er det noe du gir slipp på? Men det man kan si at med død, sånn generelt sett da, er at man da gir slipp på noe. At bekymring går ut, eller smertefrustrasjon går ut, og du går inn i en ny periode. Så om du da tenker deg død eller hva det er, så i hvert fall så går du inn i en ny epoke. Og veldig ofte slipper du negative følelser som ligger til før ting dør da. Frykt, sorg, smerte, frustrasjon, bekymring, det kan man si at da er det noe som går ut. Jeg er så fascinert over hvor sterke følelser jeg har i drømmene mine. Det er enormt sterke følelser, så jeg føler at jeg er veldig våken egentlig. Ja, og det er følelsens språk, så det er det som er viktig å huske, ikke om du liksom, hva du gjorde nødvendigvis, men, eller andre gjorde. Hva slags følelse var det du la merke til?
spesielt sterke følelser, og de blir ofte overdrevet i drømmen, for det skal si deg noe, vet du. Det skal være dramatisk, det som et skuespill, en scene. Det er flere som spiller, og du har kanskje mange rollemodeller med, og det er flere betydninger, og det skal gi klare uttrykk. Har du jobbet noe med lucid dreaming, altså det å våkne opp i en drøm? Ja, jeg har jobbet litt med det, og jeg mener jo at det er viktig. At det er viktig informasjon. Mange tenker, er ikke det når jeg finner på selv, eller er det liksom, er jeg litt våken, hva er det jeg gjør, er det meg som ønsketenker nå, tuller jeg nå? Men det er ikke det. Jeg tenker at den informasjonen der er superviktig til å finne ut hva er det det handler om, hva er det du drømmer om, eller hva er det du ser da? Og det kan brukes sammen med intuisjonen i våken tilstand. Bekreftelser, synkroniteter, der du er på vei, bearbeidelse, hvor er du, hvor skal du? At det kan være hint eller bekreftelse på noe, det kan være tips til deg, hvor du skal gå videre, skal følge et spor, finne ut noe mer. Og la oss forklare oss for de som ikke vet hva lucid dreaming er. Min forklaring på det, som jeg har opplevd, da, det er at jeg plutselig våkner i drømmen, men jeg våkner ikke, men jeg blir helt klar, så jeg skjønner at jeg drømmer. Og da er det spennende, for plutselig befinner jeg meg i en helt ny verden hvor jeg kan finne på det meste. Ja, og veldig mange våkner av de sterke følelsene, og mange vet ikke om de drømmer eller ikke er de våkne, men vi vet at bevissthetstilstanden endrer seg litt da. Men det man kan si fra et intuitivt perspektiv, så er man veldig intuitiv i den, fasen, i den tilstanden. Så når du da våkner opp av en drøm, da skal du på en måte fokusere på hva er dette her skal fortelle meg, hva sier intuisjonen min nå? Altså når du er lucid? Ja. Ok. Og det er der jeg har opplevd at det er faktisk vanskelig å holde meg klar og våken, ja. For jeg begynner fort å drømme igjen og bli ubevisst. Ja. Men når du våkner ordentlig etterpå, så kan du jo stille deg spørsmål. Hva slags følelse satt jeg igjen med? Hva sier intuisjonen min? Hva handlet det om? Hva var viktig i den drømmen og i det bildet og det du fikk opp? Og hva har det med virkeligheten å gjøre? Som kan dytte deg videre. Og så kan vi av og til få varsler. Jeg har jo intervjuet noen som har fått varsler om at ting skal skje, og jeg opplevde selv veldig nylig at jeg drømte at en person i familien døde. Og da tok jeg det på alvor og sa fra til familien at nå må dere sjekke opp med henne, og hun hadde det veldig dårlig. Så da ble det tatt action, og det var fordi jeg stolte på den beskjeden der. Og det er fascinerende. Ja, det var veldig, veldig bra. Og det er det å tørre å gjøre det, fordi at vi vet at feilkilden er stor. Så det å tørre at du har sånn selvtillit, at du tør å si det, betyr enormt. Og selv om det ikke skulle være riktig, så gjør det ingenting, for det er bedre at du sier mer, flere ganger ifra, enn at du ikke gjør det. Det tenker jeg også, og så merket jeg at det var en forskjell på kvaliteten på drømmen, fordi den var så klar, den var så sterk, og jeg tror jo sterkere den er, da er det på en måte dette her, Janneke, det skal du legge merke til. Ja, ja. Og så er det som en muskel, jo mer du øver på det, jo sterkere blir du, så du må bare ha tillit og stole, og så må du tilgi deg selv om du tar feil, det gjør ingenting. Det er jo ingenting. Har du noen tips til hvordan man kan huske drømmer? For det er sikkert mange som tenker, ja, men jeg husker jo ingen drømmer. Det er å ha en liten blokk på nattbordet eller en mobiltelefon. Jeg vet ikke om det er så sunt. Mange er uenige med det der. Men også at man har et eller annet sted hvor du kan skrive ned stikkord eller fortelle til noen. Det spørs jo, hvis du våkner midt på natten er det vanskelig, men dagen etterpå hvis du, just i natt drømte, er det helt merkelig. Mm. For når du forteller det, så husker du bedre. Mm. Og når du skriver det ned, så husker du enda bedre. Mm. Og detaljene er viktig. Og så er det det å se drømmer etter hverandre. Ofte i en periode så kan du drømme lignende ting, eller som har med samme sak å gjøre, på litt forskjellig måte. Og da, og ved å tolke de, så kan man se, oi, her er et bilde av et mønster, her bekrefter vi det, her ser vi det samme igjen på en ny måte. Mm. Og hva med å drømme om forskjellige personer? Plutselig er det sånn, oi, men jeg drømte om den personen, altså, jeg har ikke sett den personen på år. Da kan det være den personen. Det kan også være en rollemodell for deg selv, eller for noen andre igjen. Det kan være deler av deg selv. For eksempel hvis det er en mann du drømmer om, så kan det være ditt maskuline element i deg selv, som du ser i en person. Så det er så mange muligheter her, men det er veldig gøy. Og igjen, det er du som merker om hva som treffer deg. Og det er der jeg tror intuisjonen kommer inn, for jeg har snakket med mange som sier, ja, men vet du hva, drømmer, det orker jeg ikke forholde meg til, for jeg forstår ingenting, det er bare kaos. Og det er der jeg tror vi må også jobbe litt dobbelt, da, og trene intuisjonen i når vi er våkne. Ja,
Og det er samme sak på en måte. Det er symbolikk, metaforer, bilder, følelser. Så man må prøve å oversette eller se på. Og så tenke, hva har det her med meg å gjøre? Og så det vi ofte ser er jo det at vi har jo projisering i at vi da overfører på andre ting vi ikke på en måte er klar for å se i oss selv, eller vi ikke orker å se på oss selv. Og dermed har vi ting som er langt unna. Jeg hadde noen eksempler på foredraget, så var det da hun drømte at hun var i London. Det scenen var i London, ikke her. Og det er tydelig at hun da ville ha avstand til det, eller har avstand til det. Det kan bety det. Så nettopp symbolikkens språk, det er jo sånn jeg tror universet snakker til oss, og livets språk, det å åpne seg for den, og det er jo ikke noe vi egentlig har lært på skolen. Så det, da er det å bruke intuisjonen. Og så er det å forholde seg til mange forskjellige varianter av et svar, eller hva det kan bety, og ikke bli stresset av det liksom. Ok, så har du 15 forskjellige tolkninger da. Gå og bære på dette her, la det gjære til det går opp for deg. Det er det det handler om. Ja, nettopp. Og det er bare du som vet. Du kan ikke si, ja, men jeg vet dette her, for jeg har lest i bok, eller jeg kan det best, og sånn er det ikke. Så vi kan egentlig ikke gå til en psykolog og legge frem drømmen og få svar? Det kan ikke jeg svare på, men jeg tror det er vanskelig, fordi at det er vanskelig for andre å forstå hvordan du har det, og hva du trenger, og hva slags signal du trenger for å gå videre. Og jeg tror det er farlig å gå dit og si at du vet dette her, og at det er sånn det er. Jeg tror det er vanskelig. Jeg tror ikke det er bra for den det gjelder. Spennende. Det er så mange fasetter ved dette livet, dere. Tusen hjertelig takk, og lykke til med alt du holder på med. Tusen takk. Takk for at dere så på.